Dette er Final Fantasy XV. Nesten. The Phantoms Outside. Det er helt greit. Å, det var nært. Det var pluss minus 10. Og... vi er vel kommet opp i 15. XV. Og voice over language. Vi må vel ha... Vi går for Japanese, spør du meg. Shinimasu! Hei. Hei, dozo. Episode Duskei. Duskei. Er det platin, eller er det noe annet? Jeg vet ikke. Japanerne har så rare navn på spillene sine. Men ja, før vi begynner, har du spilt noe særlig Final Fantasy, Mats? Jeg kan kort oppsummere mine Final Fantasy-erfaringer. Jeg har sett på lillebror din spille Final Fantasy 7 på PlayStation. Oh, yeah. Og så har jeg sett den filmen som kom. Den animerte filmen. Den så jeg på kino. Studentkino i Trond i Narvik. Ja. Så det er min... Ja, og så har jeg... Nei, that's it. Jo, vet du hva? Jeg har også sett på... Når du har spilt Final Fantasy Tactics på en sånn håndholdt Nintendo. Ja. Om det var Gameboy, eller om det var... Det vet jeg ikke. Det må ha vært en Gameboy. Jeg har ikke spilt Final Fantasy selv. Ja, ok. Så du vet ingenting. Du vet ikke hvem Sid er og sånt. Nei, jeg vet hvem han Cloud er. Ja, han Cloud har du... Ja. Også hun som dør. Spoiler alert! Hun Eris. Ja, det var da Final Fantasy 7. Ja. Jupp. Hvilken person spiller vi i Final Fantasy 15? Er vi en mann, eller er vi en dame? Og er det lett å vite om man er en mann eller dame? For det sliter jeg med i de nyeste Final Fantasy-spillene. Ja, ikke peiling. Du spiller mann. Du spiller et boyband, har jeg fått med deg. Okay. De ser ut som et boyband, i hvert fall. Kult. Der har vi en sportsbil. Er det boybandet vårt? Det er boybandet. Look at this. Fett. De har biler og greier. Skal vi lese teksten? Vi må prøve å lese teksten. Vi er dårlige på story når vi lager Let's Play. Jeg håper ikke vi er han. Eller han. Hva har du imot japanske boyband? Han hadde jo cloudsveisen inne. Har de ikke sovepose, eller hva de styrer på? Nei. De har sovet i klærne. Ghetto-camping. Du kan ikke ligge i skinnjakka i et telt. Det går ikke. Tenk hvor varmt det er der nå. Cold bullshit. Det er klamt, og det er jævlig. Ja. Hvor tar de ikke telefonen? Eller er det alarmen, kanskje? Jeg vet ikke, det er ikke min. Det er ikke min telefon heller. Nei. Her er japansk telefonbedøring. Å, tror du vi er litt kjipe innen slutt av den? Han er ikke et A-menneske, han er. Prompto. Ja, han heter Prompto. Hvorfor ikke? Vi er garantert han som sto opp sist. Ohayo, Nocta. He's enormousness. Jeg tror vi skal til en sugdype. Ja. Til å sove så hadde han ufattelig åsen hår. Håret var perfekt. Han sov sikkert med briller på. Det er en dårlig start på spillet. Ternekast 2. Urealistisk camping action. Great Outdoors. 目標の金額まではまだかなりある。噂のベヒモスでも狙うか。この辺にいるんだろう。砂高く売れるんだっけ。俺たちだけでなんとかできんの？なんとかしねえと車戻ってこねえだろ。修理は進んでんのかね。シドニーなら安心だよ。わざわざ近くのスタンドまで出向いて修理してくれてるらしい。Så ut som han var kämpelava. Ja, okej, analyser då kanske lite mindre. Kane. 角でも何でも仕留めて売って車を迎えに行きゃいいって話だね。Han kan spille för publikum och få pengar sånt sätt. Ja. Okej, vi måste tjäna pengar. Det är bara att vi får prostituera den här blonde. Han är ju minst. Får liksom inte lov att. Får inte lov att göra det. Hallo? Det er jo tutorial på gang. Ja. Japansk tutorial er mandatory. Det er ikke noe selvfølgelig er det for å look around. Må du inverte? Er det feil vei? Den er veldig feil vei. Det føles ikke som at jeg flyr. Du må røre på det. Det er for lite pilotaktig. Ok, boys. 1, 2, 3. Ja. Jeg vil ha noe... koreografi. Oi, se i bakgrunnen, det er noe sinnssykt stort dyr i bakgrunnen der. Jeg skulle begynne å synge Backstreet Boys. Elefant. Det er en mutt-elefant. Oi, den var huge. Hva er det som skjer med den dyret der? Vi må investigate. Ja, det her krever litt nærmere screw that mission. Altså, har jeg noen springeknapp? Kanskje du kan selge skinnet for 24.000 gill. Er det Jill eller er det Gill? Jeg har kalt det Gill. Ja. Would you like Gladio to train you for combat? Yes. Ja. Vi glemte å gå etter missionet, men det har sikkert ikke noe å si. Ja, det går sikkert fint. Å, dæven, hva er det som skjer med... Hvorfor har han et stort sverd? Du forstår ingenting. Hvorfor slåss vi med han? Det er jo trening. Ja. Attacking and defending. Det er sånn typisk camping man gjør. Ja. Okay. Du må holde, eller? Jeg holder. Den er grei. Trenger du bare holde han inne, så hopper han unna, liksom. Det er jo ikke sånn. Noctatsia! Det var piece of cake å defende. Ja. Er det mer? Ja da. Layout tutorials. Ok. Combat. Nei, Jesus, mother of... shit. Får du gjøre med alle våpnene? Yes. Skal vi se. Looking the wrong way. Nice. Hey. Run away. Kjør sånn warp strike. Jeg har lyst til å kunne gjøre det her. Så bra. Hva er det? Sånn. Hei. Kult. Jeg tror det blir å ta han. Et slag til, så har du han. Rescue dem, ja. Nei, nei! Du må gå og rescue. Hvor går dude? Fikk du XP? Hvor er... lyden? Er ikke det selv, da? Vi får putte den inn selv. Nei, det er... Final Fantasy? Ja. OK. Dread Behemoth Deadeye. La oss jakte, Lars. Nice. Jeg liker at vi skal jakte på et sånt her stoppbeist for å reparere bilen vår. Det er en herlig miks. Åh, se hvor mye hitpoints han her Gladio-fyren han er. Han var jo beinhard. Hvorfor spiller vi ikke han i stedet? Ja, så du har med deg et party, liksom. Tror du styrer alle, kanskje? Jeg vet ikke. Jeg tror de gjør det de vil. Ja, men tror du du kan bytte det og styre dem i combat, eller? Men vi har svært kart. Det er veldig kult. Camp. Jeg tror det er campen han viser. Nei, jeg vet ikke. Det er kanskje det. I don't know, man. Se om du kan svømme. Det må vi sjekke. OK, svømme først. Jeg kunne hoppe med runding. Det er veldig sjelden du kan hoppe i... Hoppe med sirkel. Sjelden du kan hoppe i Final Fantasy. Oi, nei. Søt han da. La oss drepe den, men først svømming. Svimmer. Det er bomstopp. Nei, det var ikke... Det var dumt. Det var ikke lov. Har jeg fylt støvlene med vann, tror jeg. Jep. Oh, your boots are now soggy. Ser ut som han har støvler, men... Ja. Nei, det var det kanskje ikke. Okay. Jo, han har jo støvler på seg. Se. Det er rød. Farge der. Fokus. Hei. Okay, Backstreet Boys skal inn i ilden. Backstreet Back. All right. Kill you, mother lovers. Ja, det ser ut som hele gjengen er med på slåssing. Det er bare 20 her. Jeg har bare ett strike, liksom. Det er bare et dragoon jump. På teknikk. Hvis du tar deephead til siden, så skjer det ingenting. Nei. Hva? Du traff luft. Holder ikke på fienden. Morsomt at de bare materialiserer. Oi! Åh, en pistol! Kill him. Hvorfor kan vi ha en pistol? Ikke skyt meg. Nei, hvordan ble han? Sånn. Nei, men det er jo... Expo-boost. Pluss 212%. Det er call it murder. Er det noe... Vi får ikke noe items. Jo, det ser ut som du... Jeg så, når du drepte en av dem, så sto det med en gang sånn Sabertusk, klå pluss 1. Så det virker som du fikk items akkurat i det du drepte dem. Hvis du har inventory, på en måte. Jeg vet ikke om det finnes inventory. Det burde jo være inventory. Gå og se inventory. There is... Ja, du ser der, du fikk 4 Sabertusk, og jeg tippet 4 Sabertusk-klå, og jeg tippet dere drepte 4. Opalescent Talents. First Aid Kit. OK. Healer vi med en gang? Ja, det gjør vi. Ja, alle er på maks, håper jeg. Sånn suser og ut av combat heals. Oi, se på de der. Ser ut som Star Wars. Sånn her malplassert dyr fra episode 1. Nei, jo, de prequel-episodene. Eller noe som han, George Lucas satte inn på Tatooine i digital remaster-utgaven. Skal vi drepe en gris? Det er en sånn mamma-pig her borte. Ja. Nanda. OK. You live to see another day, little pig. Han hadde en ganske unik springestil, han Noctis. Noctis. Han sprang litt sånn lavt tyngdepunkt. Ja. What is this? Marshland ahead. Find the Magisite. Magisite. Ok. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hva det er engang, men... Oi, fett. Stod et eller annet. R1-ish her borte, men... Ja. At du stod bare take cover, tror jeg, i det du gikk nært stein. Aha. Ja. Jeg tror ikke det var noe spesielt. Tror du det er noe oppå det der vi bør gå? Kanskje det er en secret der. Åh, lippa na karada da na. Yudan suru na yo. Skal vi ta den lengst bort fra den store? Jeg vet at det kommer ikke på... Det er PlayStation 4 liksom, bare PlayStation 4. Jeg tror det. Det er ikke på PlayStation 3 eller noe sånt hvite eller noe sånt. Jeg tør ikke angripe det som øyene. Ok. Stakkars liv. Oi! Oi, nå kommer han pappa! Ok, de angrep. Åh, er du nede? Nå har du gjort det, Lars. Vi skulle bare ha en. Run away! Han Prompto har lite liv. Ja, de kommer. Yay! Vi drepte en ting. Ja, du hadde sånn XP-boost som du tydeligvis har brukt opp. Denne. Jumis. Make it tent at wabla wabla. Du var jo bare 100 meter unna checkpointet. Vi skal make camp midt i sumpa. Hæ? Oi, det er jo et fot. Holy mother. Det er jo et stort dyr. Ok, og så det er den dere skal drepe, den som lager det fotavtrykket. Det vil jeg tro, altså. Og dere fikk nettopp juling av en sånn forvokst gris.